Hvordan skal jeg selge noe sånt? Jeg vet ikke hva det er engang. Vi vet hva det er vel som skal selge det. Hvem skal kjøpe sånt? Okay. Lærer, gjerne. Hallo? Er dette bussen til Storhaug? Jeg skulle vært i en sånn hobbybutikk og kjøpt et sånn modellskip. Dette er jo ikke noen buss til Storhaug, men her kan du få modellbåter. Se her, se der. Se der, se på den. Det er ekte modell altså av Gokkestad-skipet. Det er vikingskip. Det er altså før de satte på sjøen, så du ser årene står rett opp der, men så satte de årene ut der, og så rodde de ut. Det er kjempe... Ser du ikke den fine? Ja, jeg synes noe mer de minner med kasseapparat, ja. Der, ja, der var... Så dette er modellskip, sier du, av... Hva var Gokkestad-skipet? Få se nå på... Jo... På meg så minner det mer om det spillet som vi spilte før vi skulle grisle gulrøtter ute på Tananger alltid. Det har spilt, men er det godt? Nei, jeg tror mer det er. Det minner om det spillet som Daldøs heter, det kan det minne om. Men det var godt at jeg var kommet frem til rette. Er det greit med, hvis vi sier 100 kroner, er det greit det? Ja, nå til helsike, det er 100 kroner i gode greier, det her. Ta det med deg, det er fint, det er du. Ha! Hva tror du det var Per Inge solgt? A. Et spill som heter Daldøs. Eller B. En modell av et vikingskip. Svaret sender du inn til Hei Norge, NRK 7005 Trondheim, innen tirsdag 30. januar.